Det å være hjelpepleier er en fantastisk givende jobb. Denne høsten er sånn, så har jeg jobbet mye med fantastisk fyrverkeri av en sprudlende kvinne, Gunvor Isaksen, som jeg er hos han hver dag, var det i går, skal tilbake i morgen, og må si at jeg gleder meg til hver eneste arbeidsdag, altså. Er ikke mulig å bli med en tur opp og filme litt hos henne, da? Hos fru Isaksen? Ja. Hallo, Gunvor! Truls! Ja, det er Truls. Er det deg? Hei, du. Hei, Truls! Hei. Det er deilig å se deg, da. Ja, hyggelig. Har du fint? Ja, kjempefint. Yes. Hva vil du ha med deg nå? Så godt du ser ut. Har du pyntet deg i dag? Ja, jeg synes jeg er flott, da. Visste du at vi skulle komme med... Jeg visste at du skulle komme med, med kamera. Ja, så hyggelig. Ja. Kom inn, dere. Synes du ikke at vi har det fint? Vi har det fint. Ja. Gunvor og jeg. Vi har blitt gode venner. Hvor lenge har jeg vært hos deg nå? 6 år. Er det så lenge, da? Ja, det er så lenge. Nei, jeg har bare vært her 8 måneder. 6 år. Synes du det er flott her, da? Veldig fint. Dere liker Ja. Hvis dere ikke vil ha det i kamferdropsen, kan godt bare spytte ut og legge i askebegget. Skal vi tenne på litt lys? Tenne på et stearinlys? Det er hyggelig. Jeg sitter litt vondt. Kunne jeg fått en pute? Det skal du få. Åh, forsiktig nå. Sånn. Forsiktig. Dette går forsiktig. Bra. Så godt det lukter av det. Sånn. Få lukte på det. Få lukte på det. Jeg kunne aldri klart puten det, vet du, Truls. Nei, vi har det fint, vi. Ja, vi har det. Vi har det veldig. Ja. Du skjønner, han er så snill mot meg. Han pleier å gjøre rent og holde. Hold orden og skifte bleiene på meg. Jeg går på teater og sånne premierebleier. 4 liter. Veldig snill. Han pleier å støvsuge naken. Gud, det går rett i flettet. Og du er veldig snill, altså. Jeg gjør ikke. Kan du være sånn sette på bordet for meg, Truls? Jeg har aldri støvsuget naken. Hvor var vi? Mannen din. Fortell litt om mannen din. Mannen min møtte jeg 3. mai, 44. Og så giftet vi oss 13. mai. Og så 44. Det var en kort... Det var det. Det var en kort periode. Det var det. Hva skjedde da? Jeg hadde så veldig lyst på mannebein på den tiden. Det var selvfølgelig ikke så mye å ta det med, Elin Rømme. Ja, du var det fetteren min. Ja. Men han... Men du kunne ikke gifte deg med fetteren? Nei, du hadde lov, men vi orket ikke det. Men problemet var jo bare at han ble tatt av tyskerne. Ja. Under krigen. Det gjorde han. Det var Gunvor selv som angav sin egen fetter til tyskerne for å... Få penger til, hva var det? Penger til bryllupsreisen? Vi dro til Tyskland. Ja. Når mannen min satt inn under krigen. Etter krigen? Så husk jeg at jeg hadde jo... Max Manus hadde et veldig godt øye til meg. Ja. Og jeg synes han var veldig flott. Og jeg husker glemmer all det han tok meg bakfra. Max Manus. Hvor mye er jeg oppi nå da? 180 på 80. Er det ny rekord? Nei da. Herregud. Dette er det frisk. 190 da, det er vel ikke frisk. Nei. Var det gøy, vet du? Ja, man må det. Her har du det fint, hvertfall. Fin leilighet. Kan du være så vennlig hente 2 glass med konjakkers? Etter det selv etter meg. Nei, jeg er bare sur. Gi meg en pust da. Skal vi ta tempen nå? Det kan vi meget vel gjøre. Har du lyst til det? Ja. Ta den i pumpen. Nei! Det er ikke... Nei. Vi tar den i pumpen. Gunvor. Truls. Må du gi det. Kan du ikke bare ta den i pumpen da? Nei. Kan du ikke bare døppe den i konjakken så går den rett inn? Gamle skrullete... 8.32. Nei. Du skryter på deg. Jeg skryter ikke på meg noe. Du skryter på deg. Nei. Hallo. Ja. Da har vi fått det vi skal til reportasjen vår. Bravo! Yes, flott. Takk. Men, skal vi bare ta putte ned i pumpen en gang til? Vi må nesten kjøre nå, men skal du sitte på tilbake med oss? Jeg? Ja. Jeg vet ikke, har du noen planer å fremover? Nei, jeg skal bare slappe av, ja. Ja, skal jeg bare, kan ikke jeg bare bli her? Det er bare hyggelig, ja. Jeg blir over her. Ja. Det er liksom, jeg skal jobbe sent i morgen. Okay, men takk for den letten da. Nå får jeg se en kopi av dette her før vi går på lufta. Hyggelig at dere kunne ta!